Ne demi non? Bon. Bon. Annonce. Plus de 20 minutes. Åh, hun måtte ikke bruke feng. Helvete. Da kunne du fått hun måtte på fangtutsøkking. 6,5. 6,5. Ja, 50.
45. Nei, kom an da. Nå skår du. Ok, så vi vet at det du vekta. Så også kom du selv. Hva som vekta var det? Hva vet du? Neida. Ha bra. Fylde meg, ja. Nei, den siste han, faen altså. 42 regn. Best av 7. Best av 9. Hugh is next. Sex. 65. 3 biler.
Det är så många bilar där jag har. Ja. Vad fan var kampen då?